Lene Tønnesen, det ble uavgjort her i kveld. Taper dere et poeng, eller vinner dere et poeng? Nei, vi tar et poeng. Jeg er veldig skuffet, for vi har egentlig kampen i... Ja, vi har egentlig de to poengene, men så begynner vi å spille et eller annet. Forsvaret fungerer plutselig ikke, så begynner vi å brenne fremover, og så... Altså, jeg er veldig skuffet, men jeg er glad at vi fikk et poeng, for et poeng er bedre enn null, men vi skulle helst ha to poeng med oss i hvert fall. Hva er det som skjer? Jeg vet ikke, det blir litt for stor rom i forsvarsspillet, og så begynner vi å brenne litt fremover. Men jeg synes heller ikke dommeren var helt på like linje. For jeg synes at de tar noen sånne dårlige avgjørelser på slutten, der som vi ikke får noen ting for. Og det synes jeg, i sånn en kamp som det her, så bør de klare å holde litt bedre linje.